Når du er, som sagt, når du er på skolen, så bruker du Outlook for å lese e-post. Mens når du er hjemme, så går du inn på Office 365. Så er det jo da den vanlige påloggingen her. Med Fader-kontoen din. Da har du Outlook-en liggende oppe her. Eller du kan gå rett inn på innboksen her. Dette er på en måte en slags light-versjon av den vanlige Outlook-en som vi så på, som vi kan installere på maskinen din. Fungerer på akkurat samme vis. Du kommer i innboksen her, du kan lese e-posten her, du kan opprette ny e-post. Du søker her i adresseboka, da kan du søke på alle lærere og elever i Tromsøskolen som du kan sende e-post til. Du har også kalender her som du kan legge inn hendelser i, prøver dere har, arbeid som skal gjøres og så videre. Du kan legge til nye kontakter. Du kan legge til nye oppgaver, så ting du skal gjøre her.